Omvendt statistikk. Vi fortsetter med appendix A og mengdelære, og skal nå se på intervaller i denne videoen. Mengder, det deler vi inn i uendelige mengder, endelige mengder og uendelige mengder. Og intervall, det hører til på denne delen av den tosplittingen, så her er det intervall. For det er en uendelig mengde. Intervall, det er altså alle tallene som ligger mellom to vilkårlige tall A og B. Og intervallet som angitt på denne måten, fra med 1 til 3 på tallinje R, det er altså dette intervallet. Altså det er til og med, da blir det den veien bakerst der, så eneren er med, mens da er det til 3. Det betyr at vi kan komme så nærme 3 vi bare vil, men 3 er ikke inkludert. Så 2,9999 og så videre er inkludert, men 3 blank er ikke med i dette intervallet. Vi har 4 typer intervall. Det er avhengig av om endepunktene A og B er med eller ikke, og vi deler inn da etter om de er med eller ikke. Og da får vi følgende 4 typer. Definisjon. Intervaller. Vi har da et lukket intervall, som er da fra A til B, og da er både A og B, altså begge endepunktene, er inkludert. Det er mengden av alle x i R, slik at x ligger fra og med A til og med B. Tilsvarende har vi et åpent intervall, som har da denne type endepunkter, denne type sluttparenteser. Det er mengden altså av alle x i R, slik at det er fra A til B, men der endepunktene ikke er med. Så kan vi ha et halvåpent intervall til venstre. Det betyr at endepunktet A akkurat ikke er med, men endepunktet B akkurat er med. Vi kan ha et halvåpent intervall til høyre. Det betyr at endepunktet A er inkludert i intervallet, mens endepunktet B ikke er inkludert i intervallet. Og det ser vi gjenspeiles da om den der hører til den, og den hører til den. Og da ser vi også her at den hører til der, og vi kan si at den hører til sånn som dette, som sier da noe om endepunktene i de tilfellene der er inkludert eller ikke. En kommentar. Hvis B er like uendelig, altså det ene endepunktet er uendelig, så ser vi for eksempel på det intervallet der, og så ser vi da at vi putter B like uendelig der, da skriver vi det på følgende måte. Da setter vi bare en pil, sånn som dette der, og da betyr det at det går fra A, og fra og med A i dette tilfellet, da, og ut til uendelig mot høyre. Det kan også alternativt skrives som dette her, som mengden av alle x i R, slik at x er større eller lik A. Om A er da lik skal det være her, minus uendelig, da betyr det at hvis vi ser for eksempel på et sånt intervall, så er da A lik minus uendelig, da setter vi det inn dit, da blir det altså bare en pil, sånn som dette. Da går det i dette tilfellet fra og med B og nedover til venstre, altså mot minus uendelig. Det kan alternativt skrives på denne måten, helt analogt med sånn som det var over, altså x-en er alle x i R, slik at x-en er mindre eller lik B. Så kan vi ta både at A er lik minus uendelig og B lik pluss uendelig, altså begge endepunktene er uendeligheter. Da får vi i et sånt intervall, kan da skrives som bare det åpne intervallet med piler til venstre og pil til høyre. Det kan også alternativt bare skrives på følgende måte. Det er bare R, altså mengden R, som er da den hele reelle tallakse. La oss ta noen eksempel, og vi tar et eksempel om snitt mellom intervall. Hva er snittet mellom intervallene? I1 fra med 2 oppover, og I2 som er da fra 4 og nedover. Svar. Vi tar da snittet
som er da dette her tegnet mellom de intervallene, det er da mengden av alle x i R slik at x-en er større enn 2. For da ser vi at den her er da skrevet på denne måten. Og så er dette intervallet, det er da skrevet her. Og da ser dere at vi har union, så da må vi ha altså dette tegnet her, for da har vi på en måte, vi kan se på det som og samtidig. La oss prøve å tegne det på den reelle tallinje. Da ser vi at det første intervallet, altså det der, fra 2 og oppover, da ser vi at vi har 2 der, og det går da opp mot uendelig. Det andre intervallet, som er det her, er det altså at x-en er da mindre enn 4, og da ser vi at det er ikke til og med, men til 4, og så går det da videre ned til uendeligheten her nede. Og vi skal se på og, altså snittet mellom disse to. La oss prøve. Da ser vi hvor de overlapper hen. Og det ser vi jo er i dette intervallet og i dette intervallet. Og da spørsmålet er, hvordan skal vi være med endepunktene? Jo, vi ser at toeren skal være med. Så da er toeren med det ene endepunktet. Men hva med det andre endepunktet? Nei, det er ikke med. Så med andre ord, da står vi igjen med til og med 2, men opp til 4. Så da blir det intervallet der, sånn som dette. Og dit nå, så det kan vi skrive på følgende måte, sånn, som dette der. Det er da det intervallet der nå, som vi da har visualisert ved en tallinje. Det kan være lurt å gjøre det når vi skal ha sånn intervall og regne ut snitt og union, for da blir det lettere å se hva det får seg. Så union. Hva er unionen mellom dette intervallet og dette intervallet der? Løsning. Jo, vi kan skrive det litt matematisk. Vi starter med det å skrive det litt matematisk. At union, som er da vi kan se på som L-er, det er da alle x i R slik at det ene intervallet, det har vi da skrevet på denne måten, og det andre intervallet, som vi da har skrevet på denne måten. For å komme videre nå, så kan vi gjøre det samme som i stad. Vi visualiserer det ved en reelle tallinje. Skriv opp da tallinja sånn som dette. Så tar vi det ene intervallet, som er da det som ligger mellom 2 og 5, altså der endepunktene skal være med. Slik at da visualiserer vi det på denne måten der. Så tar vi den andre ulikheten, der det er bare til minus 1, men ikke til og med minus 1. Men det er da til og med 5,6 skal det være, så la oss si at 5,6 er der. Og da ser vi at det går opp dit nå. Og da skal vi ha union, som det er da om du vil, eller mellom disse. Og da ser du at da er det bare den blå her nå. Da er det bare den blå som er aktuell, fordi at den røde her nå, den er da i sin helhet innenfor den blå. Så det betyr at den der eller, altså det ene intervallet eller det andre, og når da det ene intervallet er mindre enn det andre, så blir det bare det største intervallet som vi står igjen med. Med andre ord, det er da bare det blå som på en måte overlever, og da blir det bare, kan vi også skrive at dette er en måte å skrive det på, og at dette er en litt mer kompakt og mer vanlig måte å skrive det på. Nemlig at vi har da det halvåpne intervallet mot venstre, der det er minus 1, altså til minus 1, men ikke til og med, men til og med 5,6 på den øvre grensa. Så la oss da bare oppsummere denne videoen her om mengder og intervall. Vi deler inn i endelige mengder og uendelige mengder, og i vårt tilfelle med intervall så er vi på denne delen av splittinga. Vi så på de endelige mengdene tidligere, som var en mengde sånn, der, og har kardinalitet dette, og har da element av
så vi på tidligere, og tomme mengde samt tuppel. Men det er da dette her som er temaen i denne videoen. Og da ser vi at vi har det lukka intervallet, der endepunktene er med. Her nå ser vi endepunktene er med både der og der. Vi har det åpne intervallet der endepunktene ikke er med. Vi har det halvåpne intervallet til venstre, der den ene er med og den andre ikke er det. Og vi har det halvåpent mot høyre. Av samme grunn så ser vi at disse og disse er da kobla.